Vi i Sparebank 1 SMN legger i dag frem et av våres aller beste resultat gjennom tiden. Resultatet for andre kvartal 2023 endte på 923 millioner kroner etter skatt. Vi har da en avkastning på egenkapitalen i kvartalet på 15,1%, godt over våres oppjusterte avkastningsmål på 13%. Med en ren kjernekapitaldekning på over 19% er det heller ingen tvil om at vi er bunnsolid. Det gjør at vi kan takle usikkerhet og uro og fortsatt ta lønnsom vekst. Og med en 12-måneders vekst på 8,5% i utlån og 13,5% i innskudd, er det ingen tvil om at vi har god fart i banken. Ekstra fint er det å se at bredden i inntektene er der og forsterkes. Vi ser nå at absolutt alle forretningsområdene i våres konsern leverer lønnsomhet og vekst. Fra regnskap til eiendomsmegling og alt imellom. Og så har vi en nyhet. I dag offentliggjør vi at vi gjør en ordentlig satsing innenfor private banking og kapitalrådgivning. Når vi nå ansetter 10 nye dyktige fagfolk fra Danske Bank, er vi klar for å levere enda bedre tjenester til bedriftseiere og investorer. En kundegruppe der våre spredde kommer ekstra godt til sin rett. Vi har vært en del av midtnorsk nærings- og samfunnsliv i 200 år. I opp- og i nedturer. I september skal vi markere jubileet vårt ordentlig. Med folkefest og prosjekter for fremtiden. Vi gjør det sammen som konsern, og sammen med folk og bedrifter i regionen. Akkurat som i visjonen vår, sammen får vi ting til å skje.